29. juli 2008. Sommeren har vært lang, og den er ennå ikke over. Den 26. juni ble jeg ferdig med første del av romanen, og siden da, i over en måned, har vi hatt Vanja og Heidi hjemme fra barnehagen, med alt hva det innebærer av intensivert hverdag. Jeg har aldri forstått poenget med ferie. Aldri hatt trang til det. Alltid bare hatt lyst til å jobbe mer. Men må jeg, så må jeg. Den første uken skulle vi egentlig være ute i kolonihytta som Linda fikk oss til å kjøpe i fjor høst. Ment å være dels et skrivested, dels et helgested, men etter 3 dager ga vi opp og dro inn til byen igjen. Å samle 3 småbarn og 2 voksne på en liten flate med andre mennesker på alle kanter, uten noe annet å gjøre enn å luke i hagen og klippe gress, er ikke nødvendigvis en god idé, særlig ikke om stemningen som råder er disharmonisk fra før av. Vi kranglet flere ganger høyt der ute, formodentlig til naboenes forlystelse, og følelsen de hundrevis av pertentlig oppdyrkede hagene med alle disse gamle, halvnakne menneskene innga, gjorde meg amper av klaustrofobi. Slike stemninger er barna snare med å fange opp og spille ut. Særlig Vanja. Hun reagerer nesten momentant på forskyvelser i toneleier og intensitetsnivåer, og skjærer det ut begynner hun å gjøre det hun vet vi liker minst, og som får oss til å miste besinnelsen bare det pågår lenge nok. Allerede stinn av frustrasjon er det nesten umulig å forsvare seg. Og så har vi det gående. Skrik og rop og elendighet. Den neste uken leide vi en bil og kjørte opp til Tjörn utenfor Göteborg, hvor Lindas venninne Mikaela, som er Vanjas gudmor, hadde invitert oss til sin kjærestes sommersted. Vi spurte om hun visste hvordan det var med 3 barn, og om hun virkelig var sikker på at hun ville ha oss der, men det var hun, sa hun. Hun kunne bake med barna, hadde hun tenkt, og ta det med ut og bade og fiske krabber, slik at vi kunne få litt tid for oss selv. Det bet vi på. Opp til Tjørn kjørte vi. Utenfor sommerstedet, ytterst i dette underlige sørlandslike landskapet parkerte vi, inn med alle barna, og alt vårt pikk og pakk veltet vi. Meningen var at vi skulle være der hele uken, men alt 3 dager senere pakket vi sakene i bilen og satte kursen sørover igjen, til Mikaelas og Eriks åpenbare lettelse. Mennesker som ikke har barn forstår sjelden hva det går ut på, uansett hvor modne og intelligente de ellers måtte være. I alle fall var det slik med meg før jeg fikk barn selv. Mikaela og Erik er karrieremennesker. Den tiden jeg har kjent Mikaela har hun bare hatt ledende jobber i kultursfæren, mens Erik er direktør for en eller annen verdensomspennende stiftelse med base i Sverige. Etter Tjørn skulle han på et møte i Panama, før de skulle feriere videre i Provence, for slik er livet deres. De stedene jeg bare har lest om ligger åpne for dem. Inn i det kom vi altså med våre våtservietter og bleier, John som kravler overalt, Heidi og Vanja som slåss og skriker, ler og griner, som aldri spiser ved bordet, som aldri gjør som vi sier, i alle fall ikke når vi er ute blant folk og virkelig vil at de skal oppføre seg, for det merker de. Jo mer som står på spill for oss, jo mer uregjerlige blir de. Og selv om sommerstedet var stort og rommelig, var det ikke så stort og rommelig at de lot seg overse. Erik lot som om han ikke var redd for noen av tingene der inne, ville gjerne framstå som sjenerøs og barnevennlig, men ble kontinuerlig motsagt av kroppsspråket, disse armene tett inntil kroppen, denne måten han hele tiden gikk og la saker på plass på, og av den store avstanden i blikket hans. Han var nær tingene og stedet, som han hadde kjent hele sitt liv, men fjern for dem som disse dagene befolket det, så på dem omtrent som han ser på muldvarper eller pinnsvin. Jeg forsto ham. Og jeg likte ham. Men samtidig kom jeg med alt dette, og noe egentlig møte var umulig. Han var utdannet i Cambridge og Oxford, og hadde jobbet flere år som megler i Londons finansverden, men på en tur han og Vanja tok opp på en høyde ute ved havet, lot han henne klatre fritt flere meter foran seg, mens han sto urørlig og berundret utsikten, uten å ta med i beregningen at hun bare er 4 år og selv ikke kan bedømme risiko. Så med Heidi på armen måtte jeg småløpe opp dit og ta over. Da vi en halvtime senere satt oss ned på en kafé, jeg stiv i bena etter den brå fjellforskjeringen, og jeg ba ham gi John biter av et rundstykke jeg la ved siden av ham, siden jeg skulle holde orden på både Heidi og Vanja samtidig som jeg måtte skaffe dem mat, nikket han, det skulle han gjøre, men han foldet ikke sammen avisen han leste i, så i det hele tatt ikke opp og merket ikke hvordan John, en halv meter fra ham, ble mer og mer opphisset og til sist skrek så ansiktet hans ble rødt, i frustrasjon over at biten han så gjerne ville ha lå der, like i synet på ham, men utenfor rekkevidde. Situasjonen gjorde Linda forbannet der hun satt ved den andre enden av bordet. Det så jeg på henne, men hun bet i seg, bemerket ingenting, ventet til vi kom ut og var på tomannshånd, da hun sa at vi skulle dra hjem. Nå! Vant til hennes luner sa jeg at hun skulle holde kjeft og ikke ta slike beslutninger når hun var så jævla sur. Det gjorde henne selvfølgelig enda surere, og slik holdt vi på til vi neste morgen satt i bilen på vei derfra.